staten finansieres ved at publikum betaler en årlig avgift. Hvis de så ikke gjør, har myndighetene sine midler. En kringkastingssjefs hverdag. Men på toppen av disse to eventyrlige mediene, på toppen av alt, slite, alle suksessene, alle fiaskoene, all kritikken, all rosen, all medgang, all motgang, på toppen av alt dette sitter kringkastingssjefen. En ganske alminnelig person som deg og meg, som er valgt til denne ærerike jobben, kanskje først og fremst for sin brede kontaktflate med alle slags mennesker. Og hans evne til å skape verdifull kontakt fra de yngste i samfunnet og helt opp til de eldste. Arbeidstid er et ukjent begrep for en kringkastingssjef. For arbeidet er faktisk i gang fra tidlig morgenstund, der samspillet med medarbeidere har en dominerende stilling. En kringkastingssjef er selvsagt avhengig av en dyktig sekretærstab, som til enhver tid sørger for å tilrettelegge arbeidsdagen best mulig. På kringkastingssjefens kontor legges det først og fremst vekt på systematikk. Det er viktig at ikke arbeidet utsettes, men utføres i den rekkefølge det kommer inn. Møtevirksomheten spiller en avgjørende rolle. Det er på denne måte viktig avgjørelse tas. Kringkastingssjefen er levende opptatt av personalets velferd, og er selv med på mange saker som personalet er opptatt av. Det er ikke få dokumenter som skal påtegnes i løpet av en arbeidsdag, og ikke sjelden er kringkastingssjefen vert for utenlandske gjester som er kommet for å lære. Radio- og TV-driften er i stadig utvikling, og i utbyggingssaker er kringkastingssjefen en viktig brikke. Den daglige arbeidsrutinen er ofte krydret med hyggelige innslag. Og en kringkastingssjef går ikke av veien for å hjelpe vanlige mennesker som har vanskeligheter. Kringkastingssjefen er klar over at hans syn ikke deles av alle i samfunnet. Men han ser det som en plikt å lytte til dem som har noe på hjertet. Kommer det
slutt, ikke sant? Men både de her og både de her synes at det trubbet du driver med nå, det er noe gedigent trubbet, ikke snakk om han der oppe. Siden at du ikke på han der nede, så du ikke tenker hvordan det vil gå. Det er bare srunt, alt sammen går ikke an å si hvor slutt det blir hjemme nivå. Takk for det, jeg håper at det var det. Fint, takk, Magda. Arbeidsbyrden er imidlertid konstant, og stadig nye avgjørelser venter for at dette apparatet skal fungere. Men selv for en kringkastingssjef tar arbeidsdagen en ende, selv om den i virkeligheten ikke gjør det. Kringkastingssjefen er for eksempel levende opptatt av samfunnets minoriteter. En kringkastingssjef får kanskje ikke mange oppmuntringer i sitt virke, men setter pris på at publikum er levende opptatt av de to mediene han er valgt til å lede. Enten henvendelsene kommer per telefon eller per brev. Imidlertid, nok en dag er over for en kringkastingssjef i folkets og kringkastingens tjeneste.